Hvor verdifullt er det å være til stede i øyeblikket når verden brenner? Det som skulle være en subtil og smilende bok om yoga, ble i stedet en psykologisk selvbiografi i det omveltende ytre og indre katastrofer treffer hovedpersonen Emmanuel. Carrere skriver nådeløst ærlig om å få bukt med sin egen uro. Han skriver om å engasjere seg i verden, og han gjør det med en sylskarp penn. Han avbryter sin egen meditasjonsretreat på fjerde dagen fordi Charlie Hedvo inntreff og en bekjent blir drept. Dette og flere personlige kriser spenner bein for bokprosjektet hans, og vi ender opp med denne perlen av en roman om eksistensens vilkår. Dypt